lurer jeg på ting som egentlig jeg ikke burde lure på. Enkelt kan føle veldig merkelig når du kommer sånn opp I trynet ditt og bare, hvem du, hva du? Ja. Fordi mange føler også et press å liksom si en ting, og så må de velge hva som det viktigste, for vi jo alle en del av forskjellige identiteter. Det mange som har lyst til å sette meg også I en bås, og det skjønner jeg jo egentlig godt, for jeg har jo veldig mange gøyale egenskaper. Men hvis jeg først skal være I en bås, så vil jeg jo helst velge dem selv. 30 båser kanskje? Ja, I hvert fall 20. Sånn tror jeg egentlig alle har det.